Hei, og velkommen til kveldens livesending. I dag har jeg funnet meg en ny plass ute i skogen. Det er ikke så gjette langt hjemmefra, men jeg har enda gått langt ut i skogen lenger enn ja Eller langt og langt. Jeg har gått lenger enn ja hadde tenkt. Og du som har fulgt med på disse her livesendingene, du vet at jeg tykker ikke om å gå i mørk skog, altså. Så, så blir jeg sittende her en god stund utover, så blir det ganske mørkt å gå tilbake. Du skal få se min utsikt herifra. Det er litt mørkt, så det er ikke lett å se, kanskje. Det er ja. Om jeg sier at det ligger noen husbåter rakt over her, sånn, så tror Jeg mange vet uh, hvor jeg befinner meg. hen. Fint å være ute i dag, i hvert fall. Jeg har hatt ledig dag i dag. Det har også vært herlig. Og iblant så behøver vi å ha litt ledig. Uh, ta det litt langt, for um, det, det kan bli uh, mye å tenke på. Og Bibelen lærer oss også om dette. Jesus selv lærer oss om dette, å være avsides og hente inn oss og ta det litt langt iblant. Nå har jeg jo streva og gått hit, så jeg kjenner meg nesten gjennomsvett. For det er ganske varmt ute i kveld. Og svetten, svetten den bare renner nedover ryggen min, kjenner jeg jo. Men, men det, det er skjønt, det også. På en ledig dag. Og så er det noen ting med det at tro Gud vil vise oss noen ting når vi tar tid til å være ensomme med hånden. Ensomme tilsammens med Gud, vår far og vår frenser, og får lysna inn hva han vil si til oss, og hva han har å gi oss. For du vet, Gud, han bryr seg om deg. Det, det skulle man kanskje ikke tro, men, men, men det er faktisk sant, altså. Bry, Gud, han bryr seg om deg, og han bryr seg om meg. Han bryr seg om hur du og ja, mor, og hur vi har det. Og, og derfor møter han oss med omsorg og kjærlighet midt i hverdagen. Det, det, det her kjennes liksom Altså, mandagen er jo på en måte en pastor som en, en prest. Heligdag, eller hel, Heligdag heter det kanskje. Men og, og, og det har jeg virkelig fått kjenne på i dag, altså. Fått kjenne på ro og lugn og hvile, og, og bare hente meg inn og bare suge inn hva Gud ville si til meg denne dagen. Og her sitter jeg ute i naturen. Rett nok så ser jeg over på en vei, og jeg hører biler som kjører der borte. Men jeg sitter under en tall på begge sider her. Ja, det blir jo to minst, da, og en bak meg ser jeg også. Og Rønneberg ser jeg framfor meg, og jeg ser et blikk stille Lelång framfor her. Fugler som flyger over vannet. Fluer og insekter. Og så kjenner jeg bare en fantastisk frid over dette her. Frid over at her får jeg vare. Midt i Guds skaperverk. Midt i naturen. Midt i i det som Gud har gitt oss. Og så får jeg lov til å suge til meg av den kjærligheten og den omsorgen som ligger i alt det han gjør. Det er vel fantastisk, tykker syns Runte. At vi kan få bare vare oss selv. Vi behøver ikke prestere og vare noen annen. men men jeg, jeg har vært inne på dette her før. altså. Er det noen som vet hvem vi er, så er det jo ikke oss selv nødvendigvis. Vi kan være ganske så uh, confused av hvem vi selv er. Men, men, men Gud, han vet hvem du er. Han kjenner deg, og han vil deg bare det beste. For han har skapt deg og gitt deg livet. Han er det vi kan få lov til å komme til. Han kan vi kan få lov til å hente kraft og styrke hos. Og her blir det ganske så nære Lelong, på en liten stig. Og den ble mindre og mindre jo lengre jeg gikk, og vanskeligere og vanskeligere å finne. Eh, Triksi var med meg, eller er med meg eh, også. Eh, hun ligger her ved siden meg, eh, og eh, hun eh, hun gikk føre så lenge det var en bra stig, men der det blir smalt og trangt og svårt å gå og litt kvister og kvast, da kommer hun efter og undrer på om vi skal stoppe og snu snart. For ja, du kan tenke deg selv, du har sett ut, hvor liten triks jeg er. Og når det blir masse vegetasjon, så er det ikke det noe rolig. Så jeg fant ut at jeg stanset opp ganske snart her, og her fant vi en fin plass. Og, og sånn kan det vare i livet også. Iblant kjenner jeg av meg som en liten triksi som vandrer ute i, i høyt gress og høyt vegetasjon, og lyng og, og, og blåbærlyng og, og, og granbar og kvister og kvast. Og, og kjenner at det livet, det blir bare svorere og svorere. Men midt i alt det så fins Gud med. Midt i alt det som er Gud der, fast vi kjenner oss små som bare den, så kan vi få lov til å vite at Gud han har lov til å være med uansett hvordan vi kjenner oss. Han er ikke beroen av at du skal kjenne deg på topp for at han skal hjelpe deg å være med deg, men Gud han vil være med deg uansett hvor du har det. Og Det får jeg lov til å hvile i. Det er mitt hopp. Det er det jeg får lov til å klamre meg til, og det jeg får lov til å hvile i hver eneste dag, hver eneste dag. På hverandre minutt, hverandre sekund. Så får jeg lov til å hvile i det at Gud, Han er med. Alle dager, alle tider, alle stunder. Og jeg kan få lov til å hvile hos Ham og hvile i Ham. Det gir meg trygghet. Så får du mene hva du vil om det. Men for meg så er det en sterk trygghet som jeg får lov til å hvile i. Og jeg håper oss at du også kunne få lov til å ta del av den tryggheten. For det er nemlig så at Guds omsorg og godhet, det er ikke bare for oss som er ansatte i kirken og er pastorer og predikanter. Men det er for oss, for alle mennesker. Det er for deg, du som ser på dette her. antingen du ser på det nå når jeg sender det live, eller i ettertid, så kan du få lov til å hvile i at Gud, Han, ser deg. Og han tar hånd om deg. Du kan få lov til å hvile hos ham. En jeg prata med for en stund siden, sa det når jeg sa til vedkommende at uh, jeg skal være med og be for deg når du har det så jobbet, så, og at du skal slippe å være redd og engstelig. Og Så sier vedkommende 'Ja, ikke redd', for jeg vet at Gud er med meg igjennom alt. Så ble det en lærepenge til meg, og så fikk jeg å se noen ting nytt. Og så fikk jeg lov til å se på en gang hvordan Gud han gir sin trøst og sin hjelp til mennesker som er i nød. Jeg tror jeg skal avslutte dagens eller kveldens kveldstanker der. Få vende hjem igjen før det blir altfor mørkt bak i denne grove skogen som jeg har gått igjennom. Så inntil jeg må ringe til noen av dere og komme og hente meg ut med igjen. Det, det hadde tatt seg ut, men jeg tror vi skal klare det trikset. sammen Så blir det bra. Det er godt å ha med seg en riktig stor og uh, heftig vakthund. Men jeg har vel lyst til å avslutte med å be en liten bønn for deg. For de bønneevner som du kjenner på. Du har kanskje ingenting du uh, vil be om at vi skal be om, men uh, Gud han vet om det. Og om du har lyst til å dele med deg av noen ting som du vil jeg skal be spesielt for. Jeg kommer ikke til å be offentlig på en livesending eller på gudstjeneste. eller noen ting. Alt får være anonymt, men du får gjerne skikke et bøneemne til meg på eh, privatmedielandet hvis du vil det. Du eh, kan du gå inn på bengsvågsmisjonskyrka.se sin hemsida. Eller vår der der finnes det også under Kontakt en rubrikk for førbønn. Der du kan skrive inn et anonymt bønneemne, eller du kan komme med spørsmål. Men nå har jeg lyst til bare å be en bønn. Kjære Jesus, jeg bare takker deg for det du har gitt oss. Takker deg for din nåd, takker deg for din kjærlighet og takker deg for alt du gir oss av liv og glede. Og så ser du at vi iblant, ja, iblant kanskje veldig ofte også, eh, opplever svårigheter og motgangere i våre liv, som vi ikke forstår verken ut eller inn av. Men takk, Herre, for at du ser oss, at du er der alltid, og at du vil bære oss igjennom det som er tungt og svårt. Kjære Jesus, jeg bare og ber om at du velsigner hver og en av de som ser på dette her. Velsign oss og gi oss din frid og din hvile så som bare du kan. Og så ber jeg om at du skal få sove godt i Jesu navn når den tid kommer. Og så får vi se. Kan godt hende det blir livesending i morgen. Hvem vet? Noen sa til meg at du må være forsiktig, for vi blir fort vant med dette her. Ja, så lenge jeg tykker det er rolig og tykker jeg har litt å komme med, så kommer jeg til å ha disse kveldstankene. Og når jeg inte, blir det ikke blir stilt på meg, så har jeg ingenting mer å komme med. <laughs> vi, vi sier det så. Da har vi en avtale på det. Kommer jeg i morgen, så kommer jeg i morgen. Men eh, om jeg ikke er, så kanskje jeg kommer en annen dag. Gud velsigne deg og god natt.